alle verdens eplesorter, synes jeg disse blant de aller beste. De gule heter Alpe Golden, vokser I Alpene og blir utrolig søte. Jazz og Pink Lady saftig, sprø og aromatiske, mens Fuji-eplene kjempegode, med lett konsistens som barna elsker. Kom, unger! Skal vi smake på noe godt? Hva heter de som barna så glad I? Det Fuji-eplene. Alle de perfekte fra naturens side, men selv det perfekte kan forbedres. Alt du trenger En kniv, en fjøl og en skål. For selv de beste eplene blir bedre når de kuttes opp. Og da blir de spist opp.